Leksjon 1. Hvor ofte kommer du til denne parken? Hvor ofte kommer du til denne parken? Jeg prøver å komme minst en gang i uken. Det er en fin måte å slappe av etter en travel uke. Det høres fint ut. Jeg pleier å komme hit annenhver uke. Det er så mye å glede seg over. Absolutt. Visste du at denne parken dekker over 200 dekar? Det er et av de største grønne områdene i byen. Wow, jeg visste ikke at den var så stor. Hva liker du mest med det? Jeg elsker mangfoldet av stier. Det er over 5 miles med turstier. Perfekt for en god tur. Og dyrelivet her er også fantastisk. Jeg har sett hjort og forskjellige fugler under besøkene mine. Nøyaktig. Denne parken er hjem til over 150 fuglearter, noe som gjør den til et flott sted for fugletitting. Det er imponerende. Det er hyggelig å ha en slik naturlig flukt nær byen. Sikkert. Parker som dette er avgjørende for vår mentale helse og velvære. De gir et rom for å få kontakt med naturen. Jeg er helt enig. Jeg føler meg alltid uthvilt etter å ha tilbrakt tid her. Meg også. Det er en flott påminnelse om hvor viktig det er å beskytte disse grønne områdene. Leksjon 2. Liker du maten din? Har du noen gang tenkt på hvor mye glede mat bringer inn i livene våre? Absolutt. Visste du at smak er en av våre 5 sanser, og det spiller en stor rolle i vår glede av mat? Rett. Og det er fascinerende at det er over 10 000 smaksløk på tungene våre, hver ansvarlig for å oppdage forskjellige smaker. Nøyaktig. I tillegg varierer kulturen rundt mat så mye. For eksempel, i noen land, er deling av måltider en betydelig del av det sosiale livet. Jeg elsker det. Mat kan også fremkalle minner og følelser. Studier viser at visse lukter kan utløse levende minner fra fortiden vår. Ja, og det er interessant at aromaen av mat faktisk kan forbedre vår oppfatning av smak, noe som gjør det morsommere. Det gir mening. Jeg leste at en gjennomsnittlig person bruker omtrent 67 minutter om dagen på å spise, noe som er ganske mye tid dedisert til glede. Sikkert. Og det handler ikke bare om å spise. Matlaging kan også være et kreativt utløp for mange mennesker. Absolutt. Matlaging gir mulighet for selvuttrykk og kan være en morsom måte å utforske forskjellige kulturer gjennom kjøkkenene deres. Og med så mange matalternativer tilgjengelig, fra gatemat til gourmetmat, er det noe for alle å nyte. Leksjon 3. Hvilken by skal du reise til? Så hvor tenker du å dra på din neste tur? Jeg har vurdert noen få byer, som Paris eller Tokyo. De har begge så rike kulturer. Paris er fantastisk. Visste du at byen er kjent som lysets by og har over 70 millioner besøkende hvert år? Det er imponerende. Tokyo er fascinerende også, med sin blanding av tradisjonell og moderne arkitektur. Absolutt, og det er den mest folkerike byen i verden, med over 37 millioner mennesker i storbyområdet. Wow, jeg visste ikke at den var så stor. Hva med matscenen i disse byene? Paris er kjent for sine bakverk, spesielt croissanter og macarons, mens Tokyo tilbyr utrolig sushi og ramen. Begge høres deilige ut. Hva med de historiske stedene i disse byene? I Paris kan du besøke Eiffeltårnet og Louvre, som huser tusenvis av kunstverk, inkludert Mona Lisa.
Og i Tokyo er det historiske Senso-Yei-tempelet, som dateres tilbake til 645 kroner. Det er et must-see. Det virker som om begge byene har så mye å tilby. Det er vanskelig å velge. Jeg vet, ikke sant? Hver by har sin unike sjarm og opplevelser å utforske. Leksjon 4. Mat å kjøpe i supermarkedet. Har du noen gang tenkt på hvordan du navigerer i et supermarked effektivt? Absolutt. Det er så mye å velge mellom. Det kan være overveldende. Ikke sant? Visste du at det gjennomsnittlige supermarkedet har over 30 000 produkter? Wow, det er mye. Og det er viktig å vite hva du skal se etter. Nøyaktig. Ferske råvarer er nøkkelen. Frukt og grønnsaker er fullpakket med vitaminer og mineraler. Jeg leste at å spise en rekke fargerike frukter og grønnsaker kan redusere risikoen for kroniske sykdommer. Ja, og ikke glem hele korn. De gir essensielle fiber og næringsstoffer. Jeg har også hørt at magre proteiner er viktige for muskelhelsen. Nøyaktig. Mat som kylling, fisk og belgfrukter er gode alternativer. Og hva med meieri? Jeg vet at det er en god kilde til kalsium. Ja, fettfattig eller fettfri meieri kan bidra til å opprettholde sterke bein. Det virker som om å ta informerte valg virkelig kan påvirke helsen vår. Definitivt. I tillegg kan forståelse av etikette bidra til å unngå bearbeidet mat med mye sukker og natrium. Leksjon 5. Vil du spille dataspill? Hei, vil du spille et dataspill? Sikker. Visste du at spillindustrien er verdt over 159 milliarder dollar? Det er utrolig, og det vokser hvert år, ikke sant? Absolutt. Faktisk er det mer enn 3 milliarder spillere over hele verden. Åh, hva tror du gjør spilling så populært? Det er en fin måte å få kontakt med venner, oppleve oppslukende historiefortelling. Det er sant. I tillegg viser studier at spill kan forbedre problemløsende ferdigheter og hånd-i-koordinering. Nøyaktig. Og mange spill fremmer teamarbeid og strategisk tenkning. Jeg har også hørt at noen spill kan bidra til å redusere stress. Det er en kul fordel. Ja, det kan være en morsom flukt fra virkeligheten. Det er fascinerende hvordan spill har utviklet seg. Med så mange sjangre er det noe for alle å glede seg over. Nøyaktig. La oss velge et spill og komme i gang. Leksjon 6. Hvordan skal vi fremme markedsføringsplanen vår? Så, hvordan tror du vi skal fremme markedsføringsplanen vår? Vel, jeg tror det er viktig å bruke sosiale medieplattformer. Over 4,5 milliarder mennesker bruker sosiale medier over hele verden. Det er et stort publikum. Hvilke spesifikke plattformer synes du vi bør fokusere på? Plattformer som Instagram og Facebook er gode for visuelt innhold, mens LinkedIn er perfekt for B2B-markedsføring. Interessant. Jeg leste også at e-postmarkedsføring har en avkastning på $42 for hver dollar brukt. Det er imponerende. Absolutt. Å lage målrettede e-postkampanjer kan virkelig øke engasjementet med publikum. Og hva med innholdsmarkedsføring? Jeg hører at det er viktig for å bygge merkevarebevissthet. Ja, innholdsmarkedsføring genererer 3 ganger flere potensielle kunder enn tradisjonelle markedsføringsmetoder, noe som er betydelig. Det gir mening. Vi bør også vurdere influenserpartnerskap for å nå et bredere publikum, ikke sant? Definitivt.
Influencer-marketing kan gi en avkastning på opptil 11 ganger investeringen, noe som ganske effektivt. Wow, dette begynner å bli spennende. Det høres ut som om vi har mange gode alternativer å utforske. Sikkert. Med de riktige strategiene kan vi virkelig få markedsføringsplanen vår til å skille seg ut. Leksjon 7. Balanse mellom arbeid og liv. Har du lagt merke til hvor mange som sliter med balanse mellom arbeid og privatliv i disse dager? Absolutt. Forskning viser at rundt 60% av de ansatte føler seg overveldet av sitt arbeidsansvar. Det et betydelig antall. Det påvirker virkelig deres mentale helse også. Ja, studier indikerer at dårlig balanse mellom arbeid og privatliv kan føre til økt stress og utbrenthet. Og det handler ikke bare om stress, det kan også påvirke produktiviteten. Nøyaktig. Bedrifter som fremmer en sunn balanse mellom arbeid og privatliv ser en 20% økning i ansattes produktivitet. Wow, det imponerende. Hva noen vanlige tegn på dårlig balanse mellom arbeid og privatliv? Noen tegn inkluderer å føle seg konstant trøtt, forsømme personlige forhold og ha problemer med å koble fra jobben. Det høres ut som en tøff situasjon å være i. Men hvorfor det så viktig å løse dette problemet? Å adressere balanse mellom arbeid og privatliv avgjørende fordi det kan forbedre den generelle trivselen, noe som fører til lykkeligere og sunnere ansatte. Det gir mening. Et balansert liv kan også føre til bedre arbeidsglede. Absolutt. Når ansatte føler seg balanserte, de mer engasjerte og motiverte på jobben. Leksjon 8. Skal vi trene litt etter frokost? Hva synes du om å trene litt etter frokost? Jeg har hørt at det kan være gunstig for fordøyelsen. Nøyaktig. Studier viser at lett trening kan øke stoffskiftet med opptil 15% etter et måltid. Virkelig? Jeg visste ikke at det kunne ha en slik innvirkning på stoffskiftet. Ja, i tillegg kan det bidra til å regulere blodsukkernivået, noe som superviktig. Det gir mening. Jeg antar at det kan forhindre energiklisjeen etter måltidet, ikke sant? Absolutt. Forskning tyder på at selv en kort spasertur etter å ha spist kan bidra til å stabilisere energinivået. Og jeg har hørt at det kan forbedre humøret også? Ja, trening frigjør endorfiner, noe som kan forbedre ditt generelle humør og redusere stress. Høres ut som en win-win-situasjon. Jeg kan bare prøve det. Du burde. Det en enkel måte å starte dagen på en positiv tone. Jeg elsker ideen om å kombinere frokost med litt bevegelse. Leksjon 9. Kommer vi til Paris før middagstid? Tror du vi kommer til Paris før middagstid? Vel, det avhenger av flere faktorer, som avgangstid og trafikkforhold. Rett. Jeg leste at gjennomsnittlig reisetid fra London til Paris med tog omtrent 2 timer og 15 minutter. Nøyaktig. Og hvis vi drar tidlig, kan vi unngå rushtiden om morgenen, noe som kan gi ekstra tid til reisen vår. Det gir mening. I tillegg Eurostar-togene kjent for sin punktlighet, med en ytelsesrate i tide på rundt 90%. Ja, og vi bør også vurdere tiden det tar å komme til jernbanestasjonen og gå gjennom sikkerhet. Det sant. Hvis vi tar i betraktning omtrent 30 minutter for det, bør vi ha det bra så lenge vi drar inn 8. Nøyaktig.
Så hvis vi holder oss til timeplanen vår, bør vi definitivt ankomme Paris før middagstid. Jeg kan ikke vente. Det blir flott å utforske byen rett etter at vi ankommer. Absolutt. Bare tenk på alle severdighetene vi får se. Leksjon 10. Jeg vil kjøpe noen drinker. Hei, tenker du på å ta noen drinker? Hva pleier du å gå for? Jeg pleier å holde meg til vann, men jeg elsker å prøve nye juicer også. Vann er veldig viktig, ikke sant? Det utgjør omtrent 60% av kroppen vår. Nøyaktig. Å holde seg hydrert kan forbedre energinivået og generell helse. Jeg leste at fruktjuicer kan gi essensielle vitaminer som vitamin C fra appelsiner. Det er sant, men det er godt å se sukkerinnholdet i noen juice. Ja, og brus kan være morsomt, men de har ofte mye sukker og ingen næringsverdi. Nøyaktig. Det er interessant hvordan noen drinker kan være forfriskende, men ikke nødvendigvis sunne. Sikkert. Jeg tror det handler om balanse og å vite hva du drikker. Absolutt. Og det er alltid hyggelig å prøve noe nytt nå og da. Så tenker du vann, juice eller kanskje en brus for i dag. La oss gå for en blanding. Litt av alt høres bra ut. Leksjon 11. Fagene som skal studeres i det kommende studieåret. Så har du tenkt på hvilke fag du skal studere neste år? Jeg har. Jeg tror stemfag er veldig viktige, spesielt når arbeidsmarkedet utvikler seg. Absolutt. Visste du at jobber i STEM forventes å vokse med 8% i løpet av det neste tiåret? Det er en betydelig økning. Hva med kunsten? De er avgjørende også, ikke sant? Definitivt. Studier viser at studenter som er involvert i kunstutdanning presterer bedre faglig generelt. Jeg har også hørt at humanistiske fag hjelper til med å utvikle kritiske tenkningsevner. Ja, faktisk verdsetter 93% av arbeidsgiverne kritisk tenkning hos jobbkandidater. Det gir mening. Hva med språk? De blir stadig viktigere i vår globaliserte verden. Sikkert. Tospråklige personer har ofte bedre jobbmuligheter og inntjeningspotensial. Det er fascinerende hvordan hvert fag bidrar til en godt avrundet utdanning. Ikke sant? Det handler om å finne en balanse som fungerer for individuelle interesser og karrieremål. Jeg gleder meg til å utforske alle disse temaene neste år. Leksjon 12. Studiestrategier. Hei, har du noen gang tenkt på hvordan studiestrategier virkelig kan påvirke akademiske prestasjoner? Absolutt. Jeg leste et sted at studenter som bruker effektive studieteknikker kan forbedre karakterene sine med opptil 30%. Det er imponerende. Hva er noen av disse teknikkene? En populær metode er Pomodoro-teknikken, som innebærer å studere i 25 minutter og deretter ta en 5 minutters pause. Jeg har hørt om det. Det hjelper med å opprettholde fokus og reduserer utbrenthet. Ikke sant? Nøyaktig. Og det er også aktiv tilbakekalling, der du tester deg selv på materialet i stedet for bare å lese det på nytt. Det høres effektivt ut. Det er som å engasjere seg i innholdet i stedet for passivt å konsumere det. Ja, forskning viser at aktiv tilbakekalling kan føre til bedre oppbevaring av informasjon. Hva med studiemiljøer? Jeg har hørt at de også kan påvirke ytelsen. Du har rett.
En studie fra University of California fant at et rotfritt stillerom kan øke konsentrasjonen og produktiviteten. Det er fascinerende. Det er fornuftig å skape et miljø som bidrar til læring. Definitivt. De riktige strategiene og miljø kan utgjøre en stor forskjell i akademisk suksess. Leksjon 13. Produksjon akkurat i tide. Har du hørt om just-in-time-produksjon? Det er veldig interessant. Ja, jeg vet litt om det. Det handler om å redusere avfall, ikke sant? Nøyaktig. Det tar sikte på å produsere bare det som trengs når det trengs, og minimere lagerkostnadene. Jeg leste at den oppstod i Japan med Toyota på 1970-tallet. De var virkelig banebrytende for denne tilnærmingen. Det er riktig, og det har hjulpet selskaper med å forbedre effektiviteten og lydhørheten til markedsendringer. Jeg hørte også at det kan føre til produkter av bedre kvalitet, fordi problemer identifiseres og løses raskt. Absolutt. Ved å ha en strømlinjeformet prosess kan selskaper fokusere på kontinuerlig forbedring. Og det høres ut som det virkelig kan være til fordel for små bedrifter også, ikke bare store produsenter. Sikkert. Små bedrifter kan tilpasse seg raskt og redusere kostnadene, noe som er avgjørende for veksten. Det er fascinerende hvordan denne metoden har forvandlet bransjen. Det legger virkelig vekt på effektivitet. Ja, og det handler også om å bygge sterke relasjoner med leverandører for å sikre rettidig levering. Det gir mening. Samarbeid virker nøkkelen til å få just-in-time til å fungere effektivt. Leksjon 14. Programvaretrening. Har du hatt en sjanse til å utforske programvarepakken ennå? Ikke egentlig, men jeg har hørt at det virkelig kan øke produktiviteten. Absolutt. Studier viser at selskaper som bruker integrert programvare kan øke produktiviteten med opptil 30%. Wow, det er imponerende. Hvilke spesifikke verktøy er inkludert i suiten? Det inkluderer prosjektledelse, rapporteringsverktøy og kommunikasjonsfunksjoner, alt på et sted. Det høres praktisk ut. Hvordan hjelper det med teamarbeid? Vel, med alt sentralisert kan teammedlemmer samarbeide i sanntid, noe som reduserer feil kommunikasjon. Jeg skjønner det, så det kan virkelig effektivisere arbeidsflyten vår. Nøyaktig! I tillegg blir sporing av fremgang mye enklere, noe som kan føre til bedre prosjektresultater. Det gir mening. Jeg kan se hvordan mestring av disse verktøyene virkelig kan gjøre en forskjell. Sikkert. Bedrifter som investerer i opplæring for programvaren sin, ser en betydelig avkastning på investeringen. Jeg gleder meg til å lære mer om det. Det høres ut som en gamesjanger. Leksjon 15. Overholdelse av helseregulering. Jeg har hørt mye om overholdelse av helseforskrifter i det siste. Hvor viktig er det egentlig i vårt felt? Det er utrolig viktig. Jeg husker en sak der et lite tilsyn med medisinlagring førte til en alvorlig hendelse. En pasient fikk feil dosering fordi medisinene ikke ble lagret i henhold til regelverket. Det høres alarmerende ut. Hva skjedde videre? Vel, heldigvis personalet fanget det i tide, men det fremhevet hvor viktig overholdelse er. Ifølge Joint-kommisjonen innebærer 80% av alvorlige medisinske feil kommunikasjon under pasientoverføringer, ofte på grunn av manglende overholdelse av protokoller. Jeg visste ikke at statistikken var så høy. Hvordan sikrer du etterlevelse i avdelingen din?
Vi gjennomfører regelmessige opplæringsøkter og revisjoner. For eksempel hadde vi nylig en overraskelsesrevisjon, og det var en vekker for alle. Vi fant flere områder der vi kunne forbedre vår praksis. Det gir mening. Har revisjonen ført til noen vesentlige endringer? Absolutt. Vi implementerte et nytt sjekklistesystem for medisinadministrasjon som har redusert feil med 30% siden vi begynte å bruke det. Det handler om å skape en sikkerhetskultur. Jeg ser hvordan samsvar direkte kan påvirke pasientsikkerheten. Det er mye ansvar, ikke sant? Det er det, men det er også givende. Å vite at vår overholdelse av forskrifter beskytter pasienter gjør det hele verdt. Det er en teaminnsats, og alle spiller rolle. Leksjon 16. Innovative læringsopplevelser. Jeg har hørt mye om hvordan teknologi endrer utdanning. Har du noen erfaringer med innovative læringsverktøy? Absolutt. Jeg brukte nylig en virtual reality for en historiekurs. Det tillot meg å utforske gamle sivilisasjoner på en måte som lærebøker aldri kunne. Det høres fantastisk ut. Hjalp det deg å forstå materialet bedre? Definitivt. En studie fra University of Maryland viste at studenter som brukte VR, skåret 20% høyere på tester sammenlignet med de som brukte tradisjonelle metoder. Wow! Jeg kan se hvordan det ville gjøre læring mer engasjerende. Var det noen utfordringer du møtte med det? Ja, i utgangspunktet føltes teknologien overveldende. Jeg måtte bruke tid på å bli kjent med utstyret, men når jeg gjorde det, var det verdt det. Jeg kan relatere. Jeg føler meg nervøs for å prøve ny teknologi noen ganger. Hvordan overvant du det? Jeg nådde ut til klassekameratene mine for å få hjelp og så til og med opplæringsvideoer på nettet. Det gjorde læringskurven mye enklere. Det er en god idé. Samarbeid kan virkelig gjøre en forskjell. Tror du disse verktøyene er kommet for å bli? Absolutt. Ifølge en rapport fra World Economic Forum forventes digital læring å vokse betydelig, med 70% av lærerne som tror det forbedrer studentengasjementet. Takk for at du delte opplevelsen din. Jeg gleder meg til å utforske flere av disse verktøyene selv. Du burde. Å omfavne teknologi kan åpne for så mange nye veier for læring. Leksjon 17. Campingplassaktivitet. Hei, jeg hørte at du dro på camping sist helg. Hvordan var det? Det var fantastisk, men vi ble litt skremt av en plutselig regnstorm. Vi lærte viktigheten av å sjekke været før vi dro ut. Wow, det høres intenst ut. Hva gjorde du da stormen slo til? Vi satte raskt opp en presenning over campingplassen vår for å holde alt tørt. Jeg leste i en campingguide at å være forberedt med en reserveplan kan redde turen. Det er smart. Hadde du alt du trengte? Stort sett, men vi glemte noen nødvendigheter som ekstra batterier til likten vår. Jeg lærte at det er avgjørende å lage en sjekkliste før turen. Jeg kan se hvordan det vil være nyttig. Hva var den beste delen av turen for deg? Definitivt bålhistoriene om natten. Det er en fin måte å knytte bånd på. Nasjonal Park Service foreslår å dele historier som en måte å få kontakt med naturen og hverandre. Det høres ut som mye moro. Noen tips til noen som vil prøve camping for første gang? Absolutt. Start med en enkel campingplass, pakk lag med klær, og ikke glem et førstehjelpsutstyr. American Camping Association anbefaler disse for å sikre en trygg og hyggelig opplevelse.
Leksjon 18. Når skal du sove i natt? Jeg er ikke sikker ennå, men jeg leste at voksne bør sikte på 7 til 9 timers søvn hver natt. Det er riktig. Søvn er avgjørende for vår generelle helse og velvære. Nøyaktig, mangel på søvn kan føre til problemer som redusert konsentrasjon og humørsvingninger. Og visste du at kronisk søvnmangel kan øke risikoen for alvorlige helseproblemer? Ja, jeg leste at det til og med kan påvirke immunforsvaret og hjertehelsen. Det er fascinerende hvor viktig søvn egentlig er. Det er som en tilbakestillingsknapp for kroppene våre. Absolutt. I tillegg kan kvalitetssøvn forbedre hukommelsen og kreativiteten din også. Jeg burde nok begynne å slappe av tidligere i kveld da. Hva med deg? Jeg tror jeg skal prøve å komme meg til sengs klokka 10. Det er et godt tidspunkt å lade opp neste dag. Høres ut som en plan. Søvn gjør virkelig en forskjell. Sikkert. Her er en god natts søvn. Leksjon 19. Helgeplanen vår. Så er planene for helgen? Har du noe spennende oppstilt? Absolutt. Jeg tenker på å gå tur. Visste du at fotturer kan redusere stressnivået? Det høres bra ut. Jeg leste at å tilbringe tid i naturen kan øke humøret betydelig. Nøyaktig. I tillegg er det en god trening. En 30 minutters tur kan forbrenne omtrent 200 til 400 kalorier, avhengig av intensiteten. Åh, jeg skjønte ikke at det brente så mange kalorier. Hvilken sti planlegger du å treffe? Det er en vakker sti i nærheten som har fantastisk utsikt over fjellene. Det er omtrent en 5 mil lang sløyfe. Høres fantastisk ut. Kanskje jeg blir med deg? Jeg har hørt at fotturer kan forbedre kreativiteten også. Ja, studier viser at å tilbringe tid utendørs kan forbedre kreativ problemløsning med opptil 50%. Det er en solid grunn til å komme seg ut. Hva annet har du planlagt for helgen? Jeg vil også sjekke ut den nye kunstutstillingen i sentrum. Kunst kan vekke glede og inspirere til kreativitet. Jeg elsker den ideen. I tillegg kan besøk på gallerier bidra til å støtte lokale kunstnere og kultur. Nøyaktig. Å engasjere seg i kunst og kultur er en fin måte å slappe av og lære noe nytt. Leksjon 20. Skriv ut en kopi av kontrakten. Jeg skulle akkurat skrive ut en kopi av en kontrakt. Vet du trinnet for å gjøre det? Sikker. Først må du sørge for at du har riktig dokument åpen på datamaskinen. Fikk det. Etter det, hva er det neste? Deretter vil du sjekke skriveinnstillingene for å sikre at alt er riktig konfigurert. Ikke sant. Jeg har hørt at å ha en fysisk kopi kan være veldig viktig. Nøyaktig. En fysisk kopi kan tjene som juridisk bevis i tilfelle tvister. Og det hjelper med journalføring også, ikke sant? Ja, lagring av fysiske kopier kan være enklere for referanse og organisering. Jeg skjønner. Så, hva med selve utskriftsprosessen? Når du er klar, klikker du bare på utskriftsalternativet og velger skriveren fra listen. Det høres enkelt nok ut. Noen tips om hvordan du sjekker kvaliteten før du skriver ut? Du kan forhåndsvise dokumentet først for å sikre at alt ser riktig ut før du skriver det ut. Flott. Jeg føler meg mer forberedt på å få kontrakten min skrevet ut nå. Kjempebra. Det er alltid godt å ha en papirkopi tilgjengelig for sikkerhets skyld.
Leksjon 21. Prosjektplan. Så, har du noen gang tenkt på hvor viktig prosjektplanlegging er for å lykkes? Absolutt. En godt strukturert tidsplan kan forbedre effektiviteten og holde alle på sporet. Det er interessant at studier viser at prosjekter med klare tidslinjer er 30% mer sannsynlig å bli fullført i tide. Rett. Og uten en tidsplan kan oppgaver lett bli oversett eller forsinket, noe som kan føre til budsjettoverskridelser. Nøyaktig. Milepæler er viktige sjekkpunkter som hjelper team med å måle fremgang og holde seg motivert. Og visste du at bruk av prosjektstyringsprogramvare kan forbedre samarbeid og synlighet på tvers av team? Ja, verktøy som Gantt-diagrammer hjelper deg med å visualisere tidslinjer og avhengigheter, noe som gjør det enklere å administrere oppgaver. I tillegg kan regelmessige oppdateringer av tidsplanen bidra til å løse eventuelle problemer før de eskalerer. Sikkert. En dynamisk tidsplan gir fleksibilitet og raske justeringer når det er nødvendig. Og alt dette bidrar til en høyere suksessrate for prosjekter, som er vi sikter mot. Leksjon 22. Hjemmedekorasjon. Har du lagt merke til hvordan boligdekorasjonstrender endrer seg i disse dager? Absolutt. Det er fascinerende hvordan folk lener seg mot mer bærekraftige materialer nå. Ikke sant? Jeg leste at bruk av gjenvunnet tre kan redusere karbonfotavtrykk betydelig. Å innlemme planter er også en stor trend. De hjelper til med å rense luften, noe som gjør rom sunnere. Nøyaktig. Studier viser at å ha planter innendørs kan øke humøret og produktiviteten. Og ikke glem fargepsykologi. Farger kan i stor grad påvirke hvordan vi føler oss i et rom. Ja, for eksempel kan blått og grønt skape et rolig miljø. Mens livlige farger som gule og appelsiner kan gi energi til et rom og oppmuntre til kreativitet. Det er utrolig hvor mye tanke som går i å skape et koselig og innbydende hjem. Absolutt. Personlige detaljer, som familiebilder eller reisesuvenirer, gjør også en stor forskjell. Og det beste er at det ikke trenger å koste en formue. DIY-prosjekter kan være morsomme og budsjettvennlige. Det er sant. Det er uendelige ideer på nettet som inspirerer kreativitet og gjør dekorasjon hyggelig. Leksjon 23. Avansert hotellservice. Har du lagt merke til hvor avansert hotellservice har blitt i det siste? Absolutt. Det er fascinerende hvordan personlige opplevelser virkelig kan forbedre gjestenes opphold. Ikke sant. Jeg leste at hoteller som fokuserer på personlig service kan øke gjestenes tilfredshet med opptil 20%. Det gir mening. En glad gjest er mer sannsynlig å komme tilbake og anbefale hotellet til andre. Nøyaktig. Og det handler ikke bare om tjenesten, stemningen og fasilitetene spiller også en stor rolle. Sikkert. Visste du at 70% av gjestene vurderer kvaliteten på hotellfasiliteter når de velger hvor de skal bo? Wow, det er en betydelig faktor. Hva med personalopplæringsaspektet? Vel, løpende opplæring av ansatte har vist seg å forbedre servicekvaliteten, noe som fører til en 15% økning i positive anmeldelser. Det er imponerende. Det fremhever virkelig hvor viktig det er å investere i personalutvikling. Definitivt. I tillegg kan et godt trent personale håndtere gjesteklager mer effektivt, noe som er avgjørende.
Og la oss ikke glemme teknologien. Mange hoteller bruker apper for sømløs innsjekking og serviceforespørsler. Ja, teknologi kan effektivisere driften og forbedre den generelle gjesteopplevelsen.